jeg jobber med til daglig, så det liker meg alltid å komme ut og snakke om sånne ting. Navnet mitt Jan Birger Kavli. Jeg er fast stedfortreder for distriktssjefen i fylket, og i dag er jeg fungerende distriktssjef. Eva, du kan si litt om deg selv. Hei, jeg heter Eva Strømskar, SF Advokat, Møre og Romsdal sivilforsvarsdistrikt. Driver med det meste, alt fra øvelser til personell, og kurs og hjemmeside. Ja, og Eva, hun er lime i organisasjonen, for å si det sånn. Ja, da begynner vi litt på det vi har tenkt å presentere. Vi har en del foiler, og så vil jeg snakke litt fra starten av om sånne generelle ting. Og så kommer Eva inn og tar noe om oppgaven våre, oppgaveporteføljen vår. Og så har vi en, hvis vi får tid til det, og så har vi en filmsnutt som jeg kan snurre her på slutten i dag. Så det var sånn vi tenkte å legge det opp. Det er noe sånn da at Møre og Romsdal sivilforsvarsdistrikt med følge fylkesgrenser. Det er 20 distrikt i Norge, og det er to fylker som er delt opp. Sånn at det er Nordland og Finnmark er delt i to. Ellers så følger sivilforsvaret, de følger fylkesgrensen sånn som det er i dag. Vi er litt spent på denne politireformen og brandstudien og hva som kommer til å komme ut av dette der. Men foreløpig så er det jo sånn da, at vi følger fylkesgrensen. Sivilforsvaret, det er statens forsterkningsressurs. Vi skal bistå nød- og redningsetaten ved store ulykker og hendelser. Det vil si at når nødetaten har vært ute i aksjon og ser at det ikke har tilstrekkelig med utstyr og materiell, da kommer sivilforsvaret inn i bildet. Det er veldig sjelden at vi er med ut i blålys, selve blålysfasen, men vi blir kalt på i ettertid, og dere følte jo sikkert meg i vinter når det var så store brannene rundt om. Da var sivilforsvaret med på det meste, både i Lærdalen og oppe på Fosen og andre plasser der det brant, der var sivilforsvaret alltid med. Litt om hvordan vi er organisert. Som sagt, så er det Vi er lokalisert innenfor fylkesgrensen, og her i fylket så er det da et sivilforsvarsdistrikt, og vi er underlagt direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap. Der er det forskjellige avdelinger som dere ser her. Jeg vet ikke om dere ser det så godt langt bak, men det er i hvert fall forskjellige avdelinger i direktoratet. Totalt så jobber det ca. 600 mennesker i direktoratet for samfunnssikkerhet og beredskap med de som er i sivilforsvaret. Og som dere ser da, så er det en egen sivilforsvarsavdeling som er delt opp i forskjellige greiene. Og vi kommer da under sivilforsvarsdistrikt, så kommer vi inn her. Foilene våre vil bli lagret her, sånn at dere får det i ettertid. Så slipper å sette og notere så veldig mye. Sånn er Der bor vi, som jeg har sagt. Vi bor oppe i andre etasje her. Vi er 8,5 fast stilling på kontoret. Vi er vel 8 fast ansatte per i dag, så vi mangler en halvstilling. Distriktskontoret ligger i Molde, og distriktssjefen heter Kjetil Nilsen. Det er mulig at dere kjenner navnet, for det er han, broren hans er jo politimester. Fikk dere litt inside information. Tar i litt sånne generelle ting som kan være greit sånn for innledningsvis å få med seg. Fordi at vi grenser jo da til Sør-Trøndelag, Oppland, Sogn og Fjordane. Største byen er jo kjente saker, Ålesund, Molde, Kristiansund. Det som er litt spesielt for vårt fylke, det er at vi må forholde oss til to politidistrikt. Sunnmøre og Nordmøre og Romsdal. Men tidligere så var det to helseforetak, og det er jo bare ett nå. Så vi forholder oss til ett helseforetak. Administrasjonssenteret i fylket, det er jo i Molde. Det som er litt spesielt, det er at her i Møre og Romsdal så er det 36 kommuner. Det er det fylket med nest mest kommuner i hele Norge. Det er her i Møre og Romsdal. Og vi må forholde oss til en og en kommune. Og desto flere kommuner det er et distrikt, desto flere kommuner må du selvfølgelig forholde deg til. Da. Sånn er det jo den saken. Arealet her i fylket er ca. 15.105 kvadratkilometer. Og vi har en befolkning i 2013 på 261.000.
som sagt, så det her i Møre og Romsdal, så det et fylke med nest flest kommuner i Norge. Dette tenkte jeg skulle spørre dere om, men nå står noen foil der, så slipper dere å... Om dere visste hvilken tunnel som den djupeste i verden, den ligger her i fylket. Eikesundstunnelen, den 287 meter under havet. Den er veldig djup, og den 7765 meter lang. Det bare en sånn synliggjøring hva vi snakker om, for det jo mange tunneler her i fylket. Undersjøiske tunneler er jo alltid utfordringer. 30,2% av all fergetrafikk i landet blir fraktet her i fylket. Det er jo en utfordring i seg selv. Vi har ikke egne ROS-planer for de forskjellige tingene som vi snakker om her, men vi kommer alltid inn i bildet når det er dette, hvis hendelser på sånne ting skulle skje. Dette er jo veldig aktuelt. Vi har tre store ustabile fjellpartier her i fylket. Det er Åkenes, Tafjord, Mann og Oppstadhornet. Og dere vet jo selv sikkert, dere følger jo godt med, så dere vet jo at det foregår mye opp i denne Mannen for tida, som er i Romsdalen. Og det er jo overhengende fare for at det kan bli et ras der når som helst. Det er jo snakk om 40 000 kubikkmeter masse som kan røse ut der. Det er store saker, men de som har ekspertise på det området sier jo at dette vil ikke berøre folk som bor under og i nærheten av raset. Det vil ikke komme på hovedveien, og det vil ikke ta jernbana. Men det er jo antagelse. Når jeg ser jo på dette her, på hvordan massen er knust i botten, er det veldig mye småstein og grus, så vil det jo ikke gå så langt. Kommer det store blokket, så vil det rulle lenger. To ganger i året så hører dere disse sirenene der. Det er tyfonanlegg som vi har rundt i hele landet. Vi har 1250 sånne rundt om i hele Norge. Cirka 75 er her i Møre og Romsdal. Og byen er godt besatt. Kristiansund, her er det rundt 25 cirka her i byen. Oppdelt i forskjellige roder, sånn at du skal kunne høre deg uansett hvor du er i byen. Så skal du kunne fange opp signaler hvis du er på en vanlig dag, utenfor mye støy ellers. Vi sender ut signal to ganger i året, og det blir utløst fra lokalt i Møre og Romsdal. Det blir ikke løst ut sentralt, vi løser ut selv her i Møre og Romsdal. Og da løser vi ut, nå før så var det veldig mye fokus på flyvarsling, nå løser vi ut viktig melding lytt på radio. Og det gjør vi fordi at dette med krig, det er jo ikke så aktuelt. Det er fredstidsulykke og for eksempel en gasslekkasje etter annet. Da kan vi gå inn på et spesifikt område i en by, løse ut kun for det området. På et anlegg. For eksempel viktig melding lytt på radio. Gi befolkningen den beskjeden i et område som er eksponert for eksempel gass eller andre ting, eksplosjonsfare. Dette vil jo da på litt sikt nå, så vil vi da gå over til digitalt system. Det er ikke kommet så veldig langt enda. Men dette vil jo dette ut i forbindelse med at FM-båndet dette ut. Da vil våre tyfoner ikke lenger fungere som de skal. Så da må vi på et annet system. Nei, det var et godt spørsmål, for det er jo det som er satt ned i arbeidsgruppen nå, som skal hurtigarbeide en arbeidsgruppe, ikke det kalles, som skal se på den saken, for det vil jo bli oppimot noe av det samme som du gjør på en bilradio, kan du si. Du transformerer signaler om til digitale signal, og så kanskje du kan gjøre det på en enkel måte, eller kanskje vi gjør det på en veldig avansert måte. Så langt er vi ikke kommet enda. Men det blir sett på. Så det skal jo være opp og gå når dette her blir lagt ned. Sånn ser våre mannskap ut nå i 2014, etter at vi har fått nye uniformer. Før så gikk det jo rundt i disse grå uniformen som så litt sånn ut som det kom fra Nordkorea og litt sånne ting. Men nå har vi jo fått mye bedre utstyr, og disse draktene her, eller uniformen her, det er ikke mer enn et par år gamle. Det var faset ut her i fylket i våren 2013, så det er forholdsvis nytt. Og en sånn bekledning som det der, som dere ser der, fra ytterst til innerst, med topp til tå, den koster rundt 15-16 000 kroner.
Totalt her i fylket så har vi per i dag ca. 300 befalet menige. Vi litt short på folk. Vi skal opp i ca. 400 tjenestepliktige. Og tjenestepliktige, det vil si det at våre mannskap, det ikke stående mannskap som vi kan kalle på sånn, det jobb, det vanlige folk som rundt om i hele landet, som vi kaller på når vi får behov for det, når vi får innsatser. Ja, takk for det. Der sett den. Ja da. Så, ja. Nei, det tjenesteplikt. Derfor de kaller det tjenesteplikt på like linje med forsvaret. På nøyaktig samme måte. Vi skriver, det blir gjort på nøyaktig samme måte med oss som i forsvaret. Hvordan blir det på KAUT fra starten av da? Det blir, dette kan du si litt om. Ja, okay. Vi får, når vi har behov for mannskap, vi har en viss mengde på hvert enkelt sted. Man har mye kjent å komme inn på her. Og de skal være et visst antall, og når vi har behov for personell, for det vil jo alltid være en levende gruppe, så henter vi, får vi noen fra Vernepliktsverket. Før hadde vi også siviltjenesten, den jo borte. Og vi kan hente folk fra folkeregistret. Faktisk, i verste fall, så kan vi gå på gata og si, du, jeg trenger deg. Må du bli med meg? Ja. Så det kan vi gjøre. Men i en vanlig situasjon så henter vi dem i dag fra Vernepliktsverket. Det kan være folk som har gjennomført førstegangstjenest. De kan ha delvis gjennomført førstegangstjenest. Og de kan ikke ha vært i tjeneste i hele tatt. Ja. Og så har vi dem som melder seg frivillig også, faktisk, som ønsker det her. Når da vi setter dem i systemet vårt, så vil de da og få en utdanning, for vi har krav til, jeg vet ikke om jeg skal si om det, men vi har krav til en viss kompetanse. For vi kan ikke sette dem til å hjelpe politi, brann, helse, hvis ikke de har en kompetanse på det. Da setter vi jo deres liv i fare igjen. Så da har vi en skole i Portland som vi utdanner dem. Da gjennomgår de en grunnutdanning der, og så blir de innplassert i gruppe, sånn som han Frank har blitt, i den gruppa, eller det stedet de bor. Og flytter de seg, så flytter vi dem etter til den gruppa som holdt det der de flytter. Og så kan de ta videreutdanning og bli befal og troppsjef. Og, ja. Og vi tar inn både kvinner og menn på like linje. Målsettingen er å ha 30% kvinner i styrkene i løpet av x antall år. Nå er vi vel oppe mellom 10% og 11%. Så vi har en vei å gå der, det må vi bare innrømme, men vi jobber for det. Og vi får flere og flere når vi begynte for noen år siden med dette her, og målsettet ble 30%, så lå vi på mellom 5% og 6%. Så det går opp for hvert år, så det er jo positivt. Det som vi har her i fylket, det er vi har 7 fredsinnsatsgrupper, såkalt FIG-grupper. Så har vi noe som heter FIG-PERS, det vil si at når den gruppa er stått i innsats så lenge at hun trenger avløsning, så kjører vi på med FIG-PERS. Den fredsinnsatsgruppa, den har materiellet, mens FIG-PERS, de stiller bare med seg selv i uniform og hjelper til når tida er kommet for at de andre må ha avløsning etter så og så lang tid. Eller at hendelsen er så stor at vi må inn med masse personell der og da. Da kaller vi jo ut av det vi har tilgjengelig, sånn som da vi hadde noen brann på Skarsheia nå i sommer. Så var vi ut med alt av personell, både FIG-PERS, vi hadde nabohjelp fra Sør-Trøndelag. Så vi har jo enormt med ressurser å pløse inn med når det skjer noe. Ja, og så har vi en mobil renseenhet. Dere har sikkert sett en del bilder fra Oslo nå, i forbindelse med Ebola-smitte. Det ligner mye på det teltet som står på utsiden av sykehuset der, som tar imot pasientene i første omgang. Sånn ligner det sånn mobil renseenhet ut. Den skal dekontaminere folk, det vil si at den skal vaske rein folk for, ja, i utgangspunktet så var det jo atomavfall og sånne ting. Og så kom dette pulveret fra borte i USA til antrax-saken, som gikk mye etter angrepet på World Trade Center. At dette, når de fikk på seg sånne ting, så skulle de kjapt gjennom en sånn vaskeenhet.
Så en sånn enhet har vi, den ligger i Kristiansund, den vi på 24 personer. Så har vi noe som heter radiakmålepatrulje, der har vi 7 stykker i fylket. De tar måling 3 ganger i året på samme plass, til samme prøver, sånn cirka samme tid. Og det har med det å gjøre, at etter Tjernobyl-ulykka, så var det vanskelig å finne ut hvor mye nedfall som hadde kommet her til lands. For at ingen visste hvor mye som var i bakkenivå fra før. Derfor så gjør vi noen referansemålinger, så vi kan si at ok, på den plassen så vet vi det, at normalt sett er det så og så mye, nå har det gått opp til det og det nivået, da vet vi økninga. Først da kan du se hva mye økninga er. Så dette sender vi inn til Statens strålevern. En sånn radgruppe tar måling 3 ganger i året. Og det vi ser er at faktisk den gruppa vi brukte i Skarp ellers, det var vel en som fikk en sånn bokpakke fra nærheten av Tjernobyl, og ble litt sånn svett når han så hvor det kom fra, og da ringte han til Statens strålevern og sa for at det her var litt skjøttisk på. Og Statens strålevern ringte til oss, og vi sendte ut våre mannskap for å sjekke den pakken. Og vi har flere tilfeller hvor vi har brukt. Da bruker jeg et utstyr, og helst ikke sitter nok ser fra borte i Russland, og sånn. Det ligner på det samme, et lite utstyr som et automess. Så har de noen prober som de går med og måler. Og de skal henge på et visst plass i så og så mange timer for å få helt eksakt måling. Og det er på den måten at målingen foregår.